Ki bu derde sevmiyor evet, Timor. Sniper'a girer. Ja. Hacker så. Sniper. Sevmiyor evet, Timor. You mo- Nah, çok gece al. Svarte. Jeg var sikker på at han var død, og så bare gikk jeg videre. Men skjøt han så masse point blank. Oh, damn. That were on MR. Det var der oppe, ok. Jeg er litt over alt. Venstre midten, ok. Åh, han slidet under våpenet mitt mot seg, så det sånn. Han er bak, han er i midten. Fuck. Damn.
Sport! Nice.